Jeg heter Thale, og jeg bruker linser fordi jeg er nærsynt. Det er litt mer enklere. Du slipper å passe på dem hele tiden. Men jeg tror at jeg bruker litt om noen spesielle linser. Jeg tror at det gjør som at jeg ser bedre når jeg blir voksen. MySight er en linse som er utviklet for å holde takten på nærsyntheten tilbake. Og det gjør den ved at den korrigerer nærsyntheten bare i senter av synet. Men ute på sidene så har den en annen styrke. Og det er det som får øyet til å stoppe litt opp i utviklingen. Forskjellen i forhold til å bruke briller er sånn ca. 50% langsommere progresjon av nærsynthet. Eller mindre økning av nærsynthet om du vil. Det er fortsatt såpass nytt at optikere behandler nærsynthet at det er det veldig mange foreldre som ikke vet at går an. Jeg var i klasserommet, så jeg ikke så veldig bra skriften på tavla. Vi testet synet mitt, og da fant vi at jeg måtte bruke briller. Så kom hun tilbake etter ikke så veldig lang tid, og så fikk hun prøvelinser og oppdaget at ikke det var noe. Det var ikke noe vondt å ha på, det var behagelig, og hun så godt og sånn. Det er litt bedre, synes jeg, fordi det er så mye stil med briller. Du må passe på at de ikke blir ødelagte, og du må drive og puste dem hele tiden, så må du drive og dra dem opp og ned hele tiden. Unge nærsynte barn har mange år å utvikle nærsyntheten på, så til yngre man er, til viktigere synes jeg det er å behandle det. Vanligvis så kan vi ikke forvente at det går så bra som det gjør med Thale. Hun startet med -1, og hun er fortsatt -1. Det er normalt at nærsyntheten øker litt, men den øker mindre enn om man bare hadde gått med briller.